Alle Patrouillen im Bereich! Wir brauchen Verstärkung an unserer Position! Schicken sofort Hilfe! Haltet eure Position und wartet auf Verstärkung! Was ihr habt!
Verdammt! Der Hauptmann hat Gift und... Also
nicht an. Mama? Kajia, du her? Fullt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi er nødt til å stoppe det.